Hei sånn! Velkommen til Brettspill med Sakras, en videoserie hvor jeg tar med brettspill og kortspill. I dag er det kortspill. Forteller om hvordan det funker, og til slutt hva jeg synes om de, eller også underveis hva jeg synes om de. Eller til et spill som er verdt å få tak i, for eksempel. I dag er det Paper Tales. Ikke spør meg, titlen står ikke på asiatisk. Så, Paper Tales. Ikke spør meg hvor navnet kommer fra. Det står ikke forklart her egentlig, men all grafikken i spillet er på en måte sånn papirbasert, som South Park med papirlag som vi går på hverandre, og det funker veldig fint. Det er en veldig stilig måte å illustrere spillet på. Men her er alt av komponenter, og spillet er stort sett klart til å starte nå. Hver spiller får 5 kort med bygninger som de kan bygge. De får hver sin handout, tosidig, en veldig nyttig handout. Og her er poengskalaen, og her er rundetelleren, 4 runder. Noen brikker her som kan brukes underveis, og en bunke med kort som skal nå stokkes og deles ut til andre spillere. Hver spiller får 5 kort hver, så vi bare deler ut. Sånn, får en bunke hver. Og så skal du da drafte kort. Og drafte vil si at du tar CV-kortene, du velger ett å beholde, og sender resten videre til neste mann. Så får du 4 kort fra neste mann, velger ett av de igjen å beholde, og sender resten videre. Helt til alle har valgt 5 kort. Så det er en fin mekanisme. Og her ser du hvilken retning vi skal drafte i, som første runden er med klokka, andre runden er mot klokka, med klokka, mot klokka, og så spiller ferdig etter det. Jeg har ikke prøvd å spille med 2 spillere, så jeg aner ikke hvordan det fungerer med 2 spillere. Men jeg har spilt det med 5 og mindre, så jeg baserer anvendelsen min på det da. Hello. Nå har jeg valgt mine 5 kort, og foran meg her, ved siden av byen, så har jeg på en måte et gitt rutenett på 2x2, så 1-2 foran og 2 bak. Det er litt viktig å få med seg. Så skal alle spillere samtidig legge ned kort så mange de vil, 2 foran og 2 bak. Inntil da. Du må ikke legge ut så mange. Når alle har valgt ut kort, så snur på likt. Rup, rup. Og så betaler man kostnaden på de kortene man har lagt ut. Nå har jeg vært voldsomt ivrig her. 3, 4, 5, 6, 7. 7 penger kostet etter meg. Jeg begynte med 3. Så det gikk ikke. Så jeg må hive kort som jeg ikke har råd til å betale. Men la oss si jeg hadde råd til å betale disse her da. Om de er foran eller bak, det er viktig i neste fase av spillet. Fordi spillet spilles i 6 faser. Vi begynner da med rekruttering. Det er det vi gjorde først, draftinga. Så er det deployment, det er det jeg gjør akkurat nå, og betaler for dem. Så er det krig. Krigen, da tar du dine fremste krigere, ser på skjoldet på dem, hvor mye krigsmakt de gir, og sammenligner med dine 2 naboer. Akkurat som i 7 Wonders, om du kjenner til det. Forskjellen derimot er at du får poeng for å ha mer poeng enn dine naboer, men de får ikke noen straff. Og så går du videre til neste fase. Det er ok, ingen straff. Inntekt er neste fase. Da får du inntekt, du får alltid 2 penger, pluss eventuelt bonuser du har foran deg. Etterpå så er det bygge. Du kan bygge én bygning, eller du kan også oppgradere én bygning. Så det er 5 bygninger i spill, det er 4 runder. Du kan bygge én i runden, det sier litt at du får ikke bygge alt, du må velge. Til slutt så er det aldring. Og da begynner folk å dø. Så vi har sånne aldersmarkører som legges oppå her. Hvis vi kommer til alderfasen nå, så ser jeg, ok, jeg har 2 folk med alder på seg, de dør. Dekk med de. Går discarden. Og så legger jeg en aldringsmarkør på resten av mine folk. Så de kommer mest sannsynlig til å dø neste runde, men det finnes måter å forhindre at det skjer på. Det var en runde. Da går vi videre til neste runde, og de drepte på nytt igjen. Og du kan beholde ett kort til neste runde, så du kan ikke sitte der og samle opp kort. Noen kort er altså gratis, som i tilfellet her, så bør du kanskje spille tann i stedet for en 3-drager som ikke hadde råd til. Det var så enkelt som spillet var. Jeg liker veldig godt ikonografien i spillet her. Her ser du alle de forskjellige stegene vi skal gjøre per runde. Og her har du egenskaper som kan stå på kortene. Og du ser her, jeg tar litt den. Det kortet der for eksempel. Her står det i kampfasen så skjer dette, og i inntektsfasen så skjer dette. Du ser inntekt, inntekt, kamp, kamp. Det er så selvforklarende, og dette er jo da sånn aldringsmarkører som du ser her. Så her, dette skjer i aldringssonen, så her kan du på en måte forhindre at noen dør. Her, dette skjer i det øyeblikket du legger ned kortet. Du ser det ikonet der, det betyr when the unit is put into play. Kjempegreit. Eller her, i krig, så skjer det hvis du har minst en sånn i kongeriket ditt. Så ikonografien her i spillet er utrolig lett å komme inn i, og alt står forklart her. Du skal ikke kunne trenge å stille spørsmål i spillet. Bygningene er litt vanskelig å forklare. Vel, på en måte. Du kan bygge en bygning på din tur. Du kan også oppgradere den i samme turen.
Og her ser du da, du får tilgang til å ha tre kort i frontrekke og to bak, så du får alltid ett ekstra. Da kan du si hvor mange level 2 kort du har, du får alltid bare ett ekstra i front. Men hver begynning har da level 1 level 2. Så se på level 1. Det gir deg ett poeng uten å spille. Dette er hva det koster for å få level 1. En tømmer. Da får du denne egenskapen. Hvis du oppretter level 2, så er det kostnaden her, og hva du får. Så det er akkurat samme som står, bare i litt sånn gråere tekst. Så det, alt er tilgjengelig på kortene. Jeg kan velge å bygge denne. Hvis jeg har en bygning fra før av, så koster det meg 2 penger per bygning jeg har fra før av for å bygge den nye. Men hvis ikke, så er det gratis. Jeg kan også, hvis jeg har råd, bygge og oppgradere på samme tur. Så jeg kan betale 1 tømmer for byggeren. Eller jeg kan betale 1 tømmer pluss 1 til tømmer og en kjøtt for å bygge den direkte til level 2. Det er jo den beste måten, eller mest effektive måten å gjøre det på. Og da får du tilgang til begge disse egenskapene, som begge inntrer i krigsfasen. Så det kan du gjøre med hver bygning. Du kan kjøpe den ut, eller oppgradere den direkte, eller oppgradere den senere. Det er bygninger. Jeg har ikke så mye mer til for å spille her. Det er et veldig enkelt spill å komme inn i, og det er sånn drafting, og det minner veldig om Seven Wonders, men Seven Wonders har mange flere ikoner som stiller mange flere spørsmål, og er litt mer komplisert for nybegynnere. Så dette er egentlig mitt nye sånn go-to-game for den gruppen som jeg vanligvis har spilt med Seven Wonders. Det går til 5 spillere, så Seven Wonders går til 7, men det er ikke så ofte det skjer, jeg har spilt 7 spillere likevel med Seven Wonders. Men Paper Tales, det vil jeg satte min Seven Wonders for den målgruppen i alle fall. Jeg tror Seven Wonders har litt mer gjenspillbarhet enn Paper Tales, men Paper Tales er absolutt et enklere spill å forklare, å komme inn i og spille. Dessuten så er ikonografien så utrolig godt illustrert i spillet, med handouten som forklarer alt, og det er så lett å komme inn i. Når det er sagt, så er det jo litt mer lesing av kort her enn det i Seven Wonders. I Seven Wonders så bare drefter du og håper du får det du trenger. Litt samme her. Men her kan du virkelig få svi for å gå etter en plan. Si at du samler på visse ting. Så har du kort som ligger sånn, og så legger du de opp. Og så kan spilleren som skal drafte til deg neste runde da, se på en måte hva du har lyst på, eller mest sannsynlig har lyst på. Så det kan bli sånn såkalt sånn hate drafting, som det heter. Altså, de ser hva du trenger, og så holder de tilbake de kortene fra deg. Selv om du ikke trenger det selv, bare for å forhindre det i å få det du vil ha. Det er en mulighet at spillet kan gå, du trenger liksom, åh, jeg kan bygge den skikkelig gode komboen her nå, jeg har fått disse 4 kortene, hvis jeg får det siste nå, så da vinner jeg runden garantert. Og så ser spilleren til siden der, oi, han trenger bare det kortet der nå, for jeg husker hva jeg har sendt videre, han har mest sannsynlig tatt de, og så forhindrer jeg det bare i å få det siste kortet. Hvis, altså, du tar en viss sjanse med å bygge en dekk, og avhengig av å få det ene kortet. Det gjør du, men du kan også bli slått i trynet av spilleren som skal drafte til det. Basert på samme. Også hvis du er helt ny i spillet, så vet du ikke hva slags kort som finnes i spill. Så du aner ikke hva som går etter. Du bare, ok, en kjøtt og noen poeng, kanskje noen aldringsmarkører, og en døde han fortere. Var det lurt? Nei, kanskje ikke. Men, oh, jeg fikk jo en necromancer her, kult! Så det svinger veldig fort, om det er bra eller ikke. Men som sagt, det er et veldig enkelt spill å komme inn i. Du lærer det etter runde 1 hva som kan være lurt å spille. Etter å ha spilt ferdig spillet en runde, tar halvtime 3 kvarter med 5 spillere, så spiller du bare på nytt igjen. Nå vet alle spillet hvordan spillet funker, og alle har en viss forståelse over hvilke kort som finnes i spill, og da er det likt for alle. Så Paper Tales har definitivt fått en god plass i hjertet mitt, men jeg vet ikke helt om det er balansert, for jeg har en liten pirk til. Det er disse bygningene. Jo, alle har jo identiske bygninger, men jeg vet ikke om bygningene er verd bryet, egentlig. De koster litt å få innspill. Du må sette av ressurser her, altså kjøtt og tømmer, for å få lov til å bygge til å begynne med. Du må ha penger også for å bygge flere bygninger. Jeg vet ikke om avkastningen er god nok til å rettferdiggjøre de poengene du kan få. For det, i krig så kan du få 6 poeng per runde ved å slå begge naboene dine. 6 poeng. Du kan også få enda mer poeng ved å ha visse kort, som gjør at du får kanskje 8 poeng per krig du vinner. Og kanskje mer inntekt også per krig du vinner. Så krigen er utrolig nyttig for den som vinner krigen. Så bygningene tar på en måte vekk fokuset fra å vinne krigen til naboene dine. Og jeg vet ikke om disse veier opp for å gå inn for å ikke vinne krig. Om du skjønner. Du får litt poeng for å bygge en level 3. Men du må
du må virkelig gå inn for å bygge det, så du må på en måte gå på bekostning av noe annet. Du har lyst på i hvert fall en level 2 bygning, for da har du plass til en tredje kort foran i ditt tablå, hva heter det på norsk, område da. Det vil du ha, men flere tror jeg ikke er så gunstig. Men ja, det er pirk. Jeg har ikke spilt det mye nok til at jeg vet om det er balansert eller ikke på en måte, for det, hvert spill er så unikt, avhengig av hvem du spiller med, hvilke kort du får, og hvordan ting utvikler seg i spillet. Så det liker jeg med spillet. Det har veldig stor gjenspillbarhet, og alle veier føles på en måte riktig eller spennende. Så det er en enkel anbefaling fra min side i hvert fall. Det er Paper Tales fra Catch Up Games, eller BlackRock Games, som produserer spillet. Ok, tusen takk for at du så på denne videoen her. Jeg håper du har fått et godt innblikk av Paper Tales, min nye Seven Wonders, på, om du så vil si. Selv om jeg kommer til å beholde Seven Wonders også, fordi jeg har utvidet seg til Seven Wonders, sånn som Cities og Leaders og Babel Expansion, som virkelig bringer spillet til et helt nytt nivå, men som ikke er for nybegynnere. Og der kommer dette spillet inn og tar plassen til Seven Wonders for nybegynnere. Altså det er det neste nivået. Men ok, tusen takk for at du så på denne videoen. Og som vanlig, sjekk innom min Patreon-konto på patreon.com/takras. Eller min vanlige side på brettspill.takras.net for å se masse flere videoer og masse flotte, kjekke spill og noen dårlige også. Men det viktigste er å ha det gøy, ikke sant? Så, snakkes og kos deg masse.